Søndag ettermiddag åpner garasjedøren seg i det Funk kommer hjem fra skitur. Vettakollen, Frønsvollsåsen, Kobberhaugene, Kikut, Toppen, altså ikke hytta. Tilbake på den andre siden av Bjørnsjøen, Skjærsjøen, Hammeren, Svartkulp, Riksarkivet. I det bilen kjører ut får han et glimt av de tre hybelboerne, som kanskje tross alt må kalles venner, tenker Funk nå. De to glattbarberte sitter foran, og den tredje, han med skjegget, sitter i baksetet. Men uten skjegg. I hvert fall sitter det ingen med skjegg i bilen, selv om han vitterlig så en person med skjegg tidligere. Er det flere der nede? Hva skjer? Han må ha barbert seg, rekker Funk å tenke før bilen har passert ham og svinger ut på veien. Dette er merkelig, ja, besynderlig. Å barbere seg på den måten når våren ennå er et stykke unna, hva skal man si til slikt? Funk går inn og setter seg, tar ikke av seg den svette skitrikåen, men setter seg, paff, sitter en stund, slutter å være paff, reiser seg igjen, går ned, resolutt, låser seg inn på hyblene, først inn på den ene, deretter den andre. Han, Funk, vet naturligvis at dette er å krysse en grense, slikt gjør man ikke, men han gjør det. Han har fått nøkler, det har han som huseier krav på, det handler om brann og vedlikehold, det kan være mange grunner. Klart han må ha nøkler, og nå låser han seg inn. Hyblene er pene og pyntelige, her bor det ordensmennesker, nesten ingen personlige ting. Hyblene ligner hotellrom. Funk ser i skapene, de er tomme, bortsett fra enkle og basale kjøkkenredskaper og dekketøy. Og skuffene er tomme, hva med nattbordskuffen? Også tom, den andre, han småløper til den andre hybelen, dyllenhybelen, og åpner nattbordskuffen. Herregud, skjegget. Funk står med skjegget i hendene. Det er et påkostet skjegg, et falskt påkostet skjegg. Det er skremmende. Hva slags menneske bruker løsskjegg? Dette er neppe bra, dette er ukultur, garantert. Han, Funk, blir for hvert sekund sikrere på at dette ikke er et godt tegn. Han kommer til å bli likvidert, tenker han. Snart ligger han i fjorden, med noe tungt rundt beina. Det er sikkert nesten ikke sikt der nede. Det blir en grumsete død, etter alt å dømme. 21. Senere, mens pianomusikken fyller stuen, står Funk foran vinduet. Han føler behov for å snakke med noen, bearbeide dette med løsskjegget. Men hvem kan han snakke med? Ikke staten, ikke politiet, ikke Agnes. Hun har reist, og datteren vil først og fremst høre om hunder. Han er alene. Funk er helt alene. 22. Er det noe papirløst over det hele, spør han seg selv. Har staten skaffet seg hybler for folk som skal sendes ut av landet? Det høres besynderlig ut, men han har jo selv sett det med egne øyne. To politimenn og en som skal sendes ut, tilbringer et hyggelig døgn på Funks hybler, med musikk og skitur og dusjing. Og så bærer det ut av landet. Kan det være det som skjer? Han har aldri hørt om slik praksis, men statens veier er uransakelige. 23. I femtiden om natten våkner Funk og setter seg opp i sengen. Han befinner seg i en underlig opprømt tilstand. Han vet noe. Han klarte ikke å innrømme det overfor seg selv før han sovnet, men nå trenger det seg på. Han så noe, en detalj, en viktig detalj i baksetet i bilen. Idet den passerte, han, den nybarberte, altså han som tidligere på dagen hadde skjegg, var noen. En kjent person, en av de mest kjente faktisk i landet, må man kunne si. Det gikk riktignok hurtig, og Funk kan ikke være 100% sikker, men ganske sikker er han. Sikker nok, for å si det slik. Jøye meg, tenker Funk, hvor skal dette ende?